Hoi, ei, hoi. Hoi. Yep, yep. Hjertelig velkommen tilbake til Kokekveld med Gunnarsen og Gustrøm. Vi sitter her, vi. Tore, du med fremdeles, og Kalle kom inn. Takk. Velkommen. Det jo fordi at det skal skje en slags tvangsaktuell satire. Jeg må jo kommentere til nye seere da, at vi mangler sofa I dag fordi at vi kanal digital fast. Vi mangler penger og abonnenter, men sånn, that's life. Tvangsaktuell satire, du klar? Ja, det jo ikke så mye man får gjort annet enn å forberede seg mentalt. Nei, og det har du gjort. Gruer du deg til en sånn ting? Eller? Jeg livredd for at det ikke skal rime. Ok, ja, det blir spennende å se. Her tvangsaktuell satire. Hei! Det eneste du må huske at du har lovet å være bedre enn Steinar. Du prioriterer rim over fiffighet. Ja, jeg tror rim trumfer fiffighet ja, I dag. Ja, det tror jeg også. Så lenge det rimer, så blir det bra. Rim er alfa og omega. Onkel Vegard, kan du forklare kjapt for nye serier hva det går ut på? Jeg kan forklare for våre kunder hva tvangsaktuell satire går ut på. Jeg bruker denne moderne... Ikke jeg gidd. Okay. Jeg bruker denne moderne iPaden til å søke opp det ferskeste nyhetsmaterialet som finnes på internett. For vi, siden vi live, så har vi da muligheten til å lage den ferskeste satiren som teoretisk mulig. Og jeg gir da nyhetssaker til våre tre deltakere her, og så skal de da lage et spist og kvast satirevers på rim. Og så, når det over, så avslutter vi alltid med refrenget som Er det sånn det har blitt? Var det sånn det skulle bli? Ja, nå det jaggu meg nok. Men nok, ja. Det finnes å understreke og, ja, og være litt jaggu. Ja. Okay. Ja, men nok. Ja. Skal vi se. Er det fint tempo? Ja, det fint det. Ok, Kalle, ja. Du begynner ut I dag. Nei. Jo, okay. Det blir sånn. Skal vi se. Plutselig kom Beckham bort. Jeg kunne ikke tro det. Oi, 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 hva det jeg hører? Hvem det som kommer gående der, kjørende gående der? det Beckham? Det Zidane? Det Pelé? Ja, nei, det vist Beckham, si det! Ja, det var bra! Det sånn det har blitt? Det sånn det skulle bli? Ja, nå det jeg, Gud, vei nok! Hei, hva setter jeg kan synne? Sylskap! Det var skikkelig dårlig! Ok, panikk! Tore? Ja. Du klar? Ja. Dette en flyplass-relatert nyhet. Håper det faller I smak. Det hjelper å sette seg fram. Ja. Ja. Foreslå å døpe denne norske flyplassen om til Hell. Her var det vanskelig å lande, gitt. Ja, her var det ikke på stell. Ja, nå skal du se hvordan det skal gå når du prøver å lande på Hell. Yeah! Det sånn det har blitt? Var det sånn det skal bli? Ja, nå det jaggu meg nok. Ja, beste hittil! Japs! Det rimte! Det var helt... Irriterende da! Nå han lettet nå! Skal vi se, jeg skal finne etter deg på. Nå du det bedre enn meg! Kom igjen! Kom igjen! Jeg vet ikke, nå skal bare finne en sånn... Oi, hei, nei, jeg må finne en sånn der. Ta den tiden du trenger. Ja, jeg tar den tiden du trenger, jeg. Det bare en liten stikk om en kvart en tid. Ok, skal vi se her. Duncan lot seg ikke knekke da bakbeina måtte amputeres. Det en hund. Hæ? Det en hund. Sånt som skjer når du ute og løper! Det mange slags typer der ute, gutter! Faen! Unnskyld, sa gutten! Og kutta vekk beina! Og sånn har det faen meg blitt! Det sånn det har blitt? Det sånn det skulle bli? Ja, nå det jaggu meg nok! Ja, sånn det jaggu meg nok! Da det beste! Reis deg opp, reis deg opp! Reis deg opp! Ja da! Ja da! Tusen takk! Oi, herregud! Sol deg I det mens du kan. Det vel en liten konkurranse senere som skal få alle ned på jorden, tenker jeg. Uten å drøppe så alt for mye. Nei, det var veldig imponerende. Du, vi skal tilbake til Polen. Skal han gå ut først? Ja, jeg tror han skal gå ut først. Vent litt da, jeg skal bare sjekke. Bedre sett tid får du ikke I dette programmet. Gi en stor applaus til Tore Sagen. Ja. Gi en stor applaus til Tore Sagen!